Det som også er interessant, var det at Gud sa, når du leser i Jesaja 45, jeg skal gi deg skatter som er skjult i mørket. Rikdommer som er gjemt på lønnlige steder. Så dere skal vite at jeg er Herren, deres Gud, sier. Rikdommer som er gjemt på lønnlige steder og skatter i mørket. Jeg har preket mye over det. Jeg har sagt, til og med når du er inne i mørke tider, så kan Herren åpenbare seg for deg. Og går du inn i lønnkammer, så vil han åpenbare og vise deg de rike skattene. Men jødene, det var kanadiske jøder, som i 2009 var det vel, de leste hvordan Gud delte opp landet, da han gav stammene områder. Og da las de her oppe om Asaf. Han fikk det området der. Og Asaf ble det sagt, han skal dyppe sin fot i olje. Jeg preker over det mange ganger, og sagt, når du dypper foten i olje, så lager du merker, og det blir tydelige spor etter deg. Og så åndelig gjør vi det. Men disse kanadiske jødene, de skjønte at det må ligge noe dypere. Så satte de i gang og borret etter olje her ute i Middelhavet. Og de borret, sto på. De har hatt en drøm om å finne olje og gass siden 1950-tallet. Og etter 2-3 år så fant de. Og de fant det enorme området, Tamar. Og så har de funnet et annet felt som heter Levitan. Det har de ikke åpnet enda. Og denne gass, enorme gassmengdene som de har funnet, er noen av de største i verden. Og for 2 år siden så førte de den første gassen inn her til Hadera-havn, nær forbi Haifa. Og i dag selger Israel gass. Og så prøvde da den israelske regjering å få litt hjelp av Norge når det gjaldt å borre ut i havet. Det fikk de ikke av den rødgrønne regjeringen. Borten Moe var litt positiv, men det kom ikke noe vei. Men i Stavanger, høyt opp i statssystemet, er det en som heter Trygve Brekke. Han er også pastor for en menighet utenfor Stavanger, og en driftig kar. Han sa, vi skal hjelpe dere. Og ved hjelp av norsk teknologi, når de borrer under gassen, da kommer de ned til oljen. Og hør, her oppe på Golan leter de i dag etter olje. Ut forbi Tel Aviv borrer de etter gass og olje. Her nede i ørken har de funnet gullforekomster. Alt dette ligger der hele tiden. Men hva sa Herren? Jeg skal gi dere. Men først sa han, dere skal tilbake til landet. Der i landet skal jeg velsigne dere. Der i landet skal det være med å dyrke opp landet, og det skal bli en velsignelse for hele verden. Halleluja. Og hva er det vi opplever i dag? Jo, Israel er til rik velsignelse i dag for hele verden. Tenk på det. Hver dag er 800 000 nordmenn helt avhengig av de medikamentene som Israel lager. 800 000 nordmenn.